Race, come on. Martin, hyggelig. Halla, Erik. Går bra? Ja, det det. Nei, men nå sitter vi her med muskelbunten selv da. Stemmer. Sykt rart egentlig, sett så mye TikToks og så. Så det I virkeligheten nå. Ja, det ganske rart altså. Ja. Man blir ikke helt vant til den følelsen. Gjør du ikke det? Nei. Jeg som meg selv av og på kamera. Ja, jeg merker det med egen. Så da kjenner du meg. Ja. Ja, men det sykt kult da. Klar for trening I rygget da, pull. Å, yes, sir. Rygg, og jeg kjører biceps også. Ja, gøy, du gjør det, ja. Ja. Mm. Så har du vært på Sons Bar, eller? Ja, nei, han jobber jo der, ikke sant? Åja. Så han har fikset ganske fint rom der. Ja, du bor der, da. Ja, ja. Den et par dager nå, da. Ja, ja. Så drar jeg... Deilig frokost og... Ja, helt sykt. Så jeg har spist kanskje over 2000 kalorier til frokost I dag, da. Det var bra trykk, da. Ja, ja. Ja. Så vi måtte lade opp. Det veldig bra. Du trener på Norgesgym, eller? Ja, jeg var fortsatt på der. Ja. Så jeg gikk tilbake fra ditt. Vi trente jo en liten periode på ditt. Gjorde du det? Da du nettopp hadde begynt der, så trente jeg der. Ok, ja. Og så ga jeg meg det du... Ja, jeg tror ikke jeg så deg på ditt, jeg vet ikke. Ja, vi møttes to ganger, tror jeg. Ok, ja. Men Norgesgym, det noe miljø som det eller mye folk som trener der, eller? Det mye bra miljø nå. Ja, Jokke der vel, svensken? Jokke der. Ja, ja må se her, altså. Ja, du har trent med han. Jeg var der I går og så på han. Oh, ja, der ja. Så han så vidt da. Ja, ja, ja. Svensken. Ja, trener alene eller med broren sin? Trener alene. Ja. Hvor det? Jeg må morsom. Takk, jeg tar det som kobleboy. Det mange jeg har gitt tips og triks, og det liksom... Det ikke alt jeg husker, hva jeg lærte og så. Men folk kommer bort på et gym og sier sånn, Espen, du lærte meg å kjøre hammercurl sånn for 5 år siden. Det kult at du husker det, men jeg husker ikke det. Og det ikke meningen å være overleggende eller noe, men det bare... Men jeg ikke sånn du kommer til som husker sånne ting. Mye mennesker og sånt. Så. Men nå har du jo sluttet på den forrige jobben din og kjører fullt med... Kall det influenser, da. Ja. Influenser, ja. Men også har jeg jo nettbutikk også, da. Men du har jo blitt en skikkelig influenser. Går all in. Du har ikke blitt en sånn som promoterer dårlige ting og litt sånn fake, da. Nei, det litt sånn ting... Det må være et godt budskap, og så liker jeg på en måte å bygge følgerne opp. Det mange, kanskje influensere, kanskje innenfor jenter, da. Ja. Som spiller veldig mye på usikkerhet, og så kanskje tar tilbudet de får, da. Og promoterer ikke ting. Ikke sant? Og så blir det liksom sånn der... Ja, hvis ikke du har prøvd noe selv, da, så i hvert fall si det I en reklame. Mm. Og så... Men... Nei, jeg synes det ordentlig å ha liksom mer fritid og mer, eller fritid, det føles ut som bare hobby. Ja. Sånn hobby, men det gøy, så får jeg betalt for det. Når jeg jobbet som rødligget, så var det sånn 7-3, og da føles det ut som en jobb. Mm. Men når jeg liksom gjør sånne ting, så det liksom ting jeg egentlig ikke bare gjør på gøy eller hobby, men får betalt for det da. Mm. Så det liksom to flyer I en smekk. Ja. Det som så bra, og det jo 110% deg selv. Ja. Og det liksom det som... gjør alt så mye bedre. Det mange, takk, men det mange som liksom forandrer seg når du får fame eller følger og sånn, og det merker jeg, det har sett på mange folk også, at liksom, ja, de måtte glemme litt hvor du kommer fra da. Mm. Det vil ikke være, beina har gått plantet på jorda. Ja. Så husk at uten følgerne, så ikke influensen noen ting heller. Ikke sant. Så hvis du begynner opp for deg som drittsekk mot dem, så ja, da mister du, blir du cancelled eller hva, ikke sant, og da, så, nei, kjører en fin linje hele tiden, så går det bra. Ja, men jeg legger sammen kamera nå, så ses vi på gymmen. Og kul bukse, da. Takk. Bolebukse. Det zebra. Nei, den ikke min. Nei. Den kjøpt, dette Subas, heter det. Det sånn zebra... Ja, ok. Zebra-bukser. Mm. Nei, det bra gymmene her, da. Ja, 80 kilo samtler og... vi koser oss med 25. Ja. Det jo en heavy økt, ass. Jævlig dumme, da. Men hvordan splitten din for det nå? Jeg kjører egentlig push-pull-legs. Ja. Og push-pull-legs, hviler push-pull-legs. Men jeg hviler litt sånn, eller sånn som jeg legger det da. Mm. Så I morgen så det mer fokus på forsiden, andre mer på bakside. Mm. Så jeg modifiserer litt da. Ja. Og så I dag på rig så kjører vi med bilaterale, altså det vil si begge armene samtidig. Mm. Nå som vi Fordi vi kjører bare meg og så dere to, så bare kjører vi sånn runde. Ja. Ja, hvis vi skulle kjørt en og en, så hadde det blitt kvarter mellom sett og andre. Ja, det sant. Men jeg liker å kjøre sånn nå, så... Så det bryst og sånn ene, I går så var det fokus på skuldre, på push day, så neste øk så det bryst da, så jeg modifiserer litt sånn, så, ja, så jeg prøver det nå, det aminokarb, så, riktig bare for å starte øk da, ja, så bare drikker igjennom, så, noen har med seg jus, andre har med seg aminokarb, ja, passer seg der,
Ja. Er det større toppform? Nei, nei, nei. Det det her, og så vi frivekter og sånne bortpå her da. Ja. Hallo! Jeg må bygge opp kjernemuskulatur, så jeg tenkte å starte med supersett med benhev, og så supersett med ryggehev. Ja. Så det blir første, og så går jeg live, kjører jeg bare live gjennom økta hvis det greit for dere. Det greit, ass. Så bare følge meg, kjører vi det, og så kjører vi lats, tre øvelser for lats, og så tar vi bakse skuldre og biceps. Nei, du får bare ta oss igjennom. Bare ta det igjennom, jeg. No, I'm sturdy like a milli rocket. Skin clear, still look young, Andy Miller knocking. Money in my pocket, don't call me a money pocket. Lett pull-downs, smalt grip. Smalt grip. Fokuser på nedre lett. Dra med albuene ned. Boom! Strekk. Bam! Med god coachen i bakgrunnen. Kjenne nedre lett. Bra, inn med albuene. Boom! Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something. Så kjører du helt ut nå, da? Ja, men jeg trenger ikke noe force reps, egentlig. Ah, okay. Jeg liker ofte å gjøre å ta sånn ett straight set, og så altså ett sånn set med en rest pause eller drop set eller sånn. Få ut så mye blod som mulig. Ja, brenner litt ekstra kalorier og sånn på køtten. Så. Big set. Big set. Yep. Det gjør du nå. Stretch. Åh! Åh! Deilig. Åh! Her er vi. Åh! Der, ja. Åh! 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 Kom igjen! Ta 60-70. Deilig. Bra! Løp på! Nær din, nær din, nær din! Ja! Bra! 47. Kom igjen, hold nå. Gode reps her da. Gode reps. Gå på 8 når du drar på et sånt, ja. Herlig. Gode kruppene. Skjønn det der. Herlig. Bra, skjønn det her. Hold da. Veldig bra. Bra der. Kjenner du ryggen? Det er bra. Det er blodsmak i munnen da. Ja. Sender opp til. Bra jobba, ass. Med det rett, så. Ja, da er det Espen Airlines. Fordi det er Spania. God strek. Ja, bra. Ja, den treffer litt på... Dumpy traps, ass. Treffer bra på traps og det som er. Så bare litt brett grep, flere. Boom. Strek. Dex. Ja, du ser liksom det showet du snakker om, eller? Ja. Den er fin, for nå har vi kjørt med nedre lett, nedre hofta her. Så nå må vi ha en på som er litt mer dominant. Bare på øvre og... Traps. Blir turtleback nå. Turtleback nå. Blir det mye mark og sånt og på deg, eller er det... Nei, det kjører jeg strak mark på hamstring i dag. Ja. Så da blir det med det for å fokus på hamstring og glutes, da. Ja. Kjører ikke så veldig mye tung mark lenger. Jeg har ikke... Nå har jeg mye masse, så da trener jeg litt med sånn støpe, eller sånn... Isolasjonsøkser. Isolasjonsøkser. Ja, ja. Da har jeg litt sånn mye av basen igjen nå, så jeg må bare finpuste litt og sånn. Ja. Så men for å bygge også, så var det mye kjøtt og potetøvelser. Ja. Jep. Veldig, veldig bra. Veldig bra. Herlig. Opp opp. Det er så. Å, bak bakke, jeg klarer. Bra. Bra, Martin. Få igjen. Å, jup. Bra! Få ut det! Super! Herlig! Fire, bare kjøp bakfø! Tre, kjøp! Kote, kjøp! Kjøp bakfø! En til! Det er bra! Hold det, hold det gående, hold det gående! Nå er det til, vi har til! Bra! Bra! Veldig bra! Bra, ass! Herlig tatt! Å, fy faen! Nå er den ferdig, ass! Nydelig! Veldig, veldig bra. Oi, dæven, ja. Dette er kvalitet, altså. Ta alle som bare kommer på treninger. Kjører på med, sånn sier, ja, sitt på telefonen mellom økta. Det er ikke der du får resultatet, ass. Se, her har vi et prakteksempel på hvordan vi gjør det. Trene hardt. Må hvile, må hvile. Kan sitte på telefonen da. Det er Trent Twins reference. Kan dere si at det er Trent Twins? Ja, du har sett meg råd. Trent Mike og hva heter den andre? Ja. Mike og Chris, er det? Ja, Chris, ja, Trent Twins. Ja.
Sterke unge, 20-21 år, er det ikke det? Ja. Ja. Men lave også, er ikke det? Ja, jeg tette. Ja, 1,70 og noe. Ja, hva sa du? 1,72 eller noe sånt. Ja, det ikke så høyest, det sånn veldig tett og... Den med over 200 pounds, i hvert fall. Helt syk i benken og... Ja, det så jeg dem opp på sånn med styrkeløft. Stemmer. Satt jo state record. Stemmer. Altså størrelse på rygg, da blir det to jævlig gode setter. To gode setter. Ja, jævlig gode setter. Yeah. Stretch! Yes. Der, ja! Yes, begynner på. Hengelig. To stretch. Strekk. Bra. Kom an, Erik. Bra. Herlig. Yep. Yes. Yes. Kom an, Erik. Bra. Men hold det gående. Nydelig jobba. Ja, godt kjør, ass. Det bra så langt, i hvert fall. Grei på bryggen der nå, ass. Hva det, Martin? Let's sprint, klarer ikke. Klarer ikke? Nei. Åpne opp. Klarer ikke. Klarer ikke åpne opp? Nei. Ja, så. Du må slappe litt mer av, virkelig sånn. For du blir litt sånn anspent i... Det var nice. Ja, det var bedre. Prøv å dra det ut her. Vi klarer mer sånn oppreist. Klarer du ikke det å gjøre sånn? Lekke netsen. Ja, må dra den bra. Ja, der, den var nice. Det kommer seg her, ja. Kjører bare med en 10 kilo santer nå, så bare 20-30 reps. Ja, bare pumpen. Isolere den. Veldig ja. Liten muskel, så det er veldig fort å kjøre en pumpe enn som bruker rig og sånn. Mm. Så vil jeg heller ha den litt fram. Ja. Koble inn bakside skuldra der. I wanna be sick, cunts, right? Yeah, I think one of the sick, we're on big packs, but we wanna push some sick weight. We're gonna be sick fucking cunts, and that's what we're gonna do. Let's go, baby, let's go! We wanna push some heavy ass weight! Keep our shots. Eat that fucking meal. Stop being a bitch. Hit that last rep, baby. Go hard every fucking day. Come on, bro. Come on, bro. Come on, bro. Ikke mer å gi. Opp der så var jeg svak. Det er det, ja. Men jeg kjørte den her tidligere, skjønner jeg. Og da kjører jeg egentlig. Ja, jeg kjører jo kanskje lettere fra før, men sånn 4 kilo, liksom. Såpass, ja. Jeg er slitsom med å få den langt opp. Sikkert. Jeg fikk vel en kanskje 7-8 reps da, med helt oppe da. Ja. Ble en god del gode partials. Ja, ja. Jeg kjenner det, ja. Det var bra. Ganske mye. Hopper. Der, det er jævlig bra lys her også. Ja, det er under her og sånn, så er det bra, litt bra. På andre siden så er ikke det, men her er det liksom bra flekselys og sånn under her, så. Sånn der, da. Det er det. Flekselys. Hvor er det du pleier å pose her sånn, da? Er det den siden her du pleier å stå på, eller er det... Nei, der kanskje var det naturlig lys. Ja. Der, så jeg bytter på. Jeg prøver å se det bra ut i dårlig lys. Ja. Litt sånn psykisk triks. Ja, ja, ja. Så da vet du at med bra lys og alt, så ser det ikke så bra ut. Ja, ja. Så dårlig lys og dårlig skygge, og ser bra ut i det, så... Ja, det er sånn. Men det er bra å liksom downlette litt her, da. Ja, ja. Så her fokuserer jeg på flekse på toppen, og rolig ned. Dette er ikke noe jeg driter egentlig hvor mange kilo jeg har her på det der. Det er, når jeg slutter å fokusere på det, og flekse og rolig og få kont... Da begynte armene å vokse. 6 rep med sånn der, det funker ikke for meg. Jeg får ikke noe masse av det. Du må ha høyt volym. Jeg må ha litt volym på det. Men sånn han kan vi høre på, for da ser vi resultatet. Så prøver jeg ikke noe underarm. Bare gjør sånn. Bare slapp. Bare vær slapp. Bare til å støtte, og så bare fokuserer jeg på albuen ned mot padden, og så bare køler jeg opp. Nice. Nå er biceps bra prima. Nei, ja. Når jeg har sluttet å tenke på vektene og sånn, men heller på kontakt og pump og contraction og sånn, da vokste armene mye bedre. Nå har vi jo kjørt mye rig og dra og sånn, og det er litt sånn massebygger også for biceps. Det gjør det, så da når vi går over til her nå, så er det mer isolering og pump. Constantly pushing your body, adapting fucking.
Kom on! Kom Why wouldn't I want to be strong? Dude! That's when I realized my goal is to be the sickest cunt that can possibly exist. Yeah. Oh, next. Moving up. What are you doing? Come on. Go. Moving up. There we go. Come on. Hold igjen nå. Og helt opp, og hold igjen. Rolig du kan ned nå. Rolig du kan ned. Hold igjen. Veldig bra, Seth. Bra, det er bra. Det er selv en dyp knittring i biceps, altså. Ser du det? Ja, skikkelig sånn. Kanskje det var første gang de faktisk trener ordentlig. Det er viktig, altså. Den eksentriske er den som virkelig bygger. Flekse, 3 sekunder ned, cirka. Bare flex, 3 sekunder ned. Jeg har ikke kjørt her på 100 år. Nei, veldig god øvelse. Jeg har aldri kjørt den, altså. Får du ikke? Nei, aldri. Får ikke juksa. Bak sånn, så bare køler du. Veldig bra. Flexa der, sånn da. Ser veldig bra ut. Hva er den der da? Yes, køler du bak hodet ditt. Sånn? Ja, ta armen alderen litt lenger frem. Lenger der, altså. Køller der, sånn ja. Skjønner hvordan det gjør. Ja. Skjønner jeg, ass. Prøv å tøkke albumene litt mer inn. Sånn, ja. Der, ja. Køl der. Flex. Flex et par sekunder der. Sånn, ja. Ser veldig bra ut. Du har den der. Fuck everything in your body. Tell me you not to do it. Do it at once. Fucking hit it. Do it up. Good? Oh, no. Same with any football. And you're in contact sport. You go in there acting like a pussy. You're gonna get fucking hit hard. Alright? You're gonna get hit fucking hard. So, you go in there. Put full force. You don't even have to do it. You go in there. You're my bitch. Yes. Kjør! Kjør! Helt ned! Der har du den. Det er bra. Pick it up! Vin, vin, vin! Der har du den. Ikke ned sånn, ja. Det er en god en, det er en god en. Kom igjen! Der, ja! Bra! Kjør! Feilig jobba! Der inn, der inn, der inn, der inn, der inn! Veldig ring, da. Stemmer du biceps? Ja. Ja, veldig god øvelse. Sykt, da. Det er en bedre øvelse enn å kjøre på biceps, ass. Ja, jeg liker den veldig godt, ass. Faen, de skuldrene der, ass. Hæ? Skuldrene dine er runde. Ja. Det er bowlingballer, ass. Det var en som trener på Aral, så var jeg dommer i bodybuilding og sånn. Ja. Heidi. Hun sa det for noen måneder siden, at jeg måtte få opp skuldrene. Ja. Så jeg jobbet litt ekstra med det. Jeg ser det. Altid når jeg trener push, så starter jeg alltid med en sidevariant, og så går jeg over til bryst eller noe. Ja, for da hitter du det hele tiden. Ja, og så går ikke det så veldig mye utover pressen. Det er sant. Når jeg tar side først, for da er det mer enkel oversaklig bryst, men det er jo litt forskjellig allikevel. Så jeg alltid startet med noe side på push. Jeg ser det for både lateral eller... Ja, så det har jeg jobbet mer med litt mer... Hele siden er svær, og breddelsen din nå popper jo helt sykt. Takk, så. Ja, tykkelse for ryggen. Det er mye, det er muskelbunt, må være det. Ja, ja, ja. Kan noen svake... Lever opp til navnet i hvert fall. Prøv på det. Men ikke du som kalte kjør for deg? Muskelbunten? Det er noen andre som kalte kjør for deg, sikkert. Nei, det var meg faktisk. Ja, det var det. For det var det jeg het på forumet før. Ja, ok. På muskelbunt 1, så jeg het det på, for da bare tok det på TikTok, så. Der er låst og skulderen ned. You're striving for your stronger. Good on. Well, there's no way you can't fail. I fell into pieces, but you picked them up. Now you're just falling like gold. Fucking hell! Fucking hell, you shit! You come in with motherfucker. You go all out with all this, how you fucking do it, partner. Okay, you're coming in with that mindset. Hey, you're better than yesterday. You're the best version of you. You're gonna see fucking things. You're gonna see wrong. In your life. In your mindset. Outside of the gym. In your fucking gym. You have that fucking confidence. That's what changed my life. Deilig.
det är där sån här pläre träna och så köra på en om fyra dagar. Jo tack. Ja, ja jävlar oss. Men har du fokus, forskjellig fokus sånn at du kjører mer fokus I når det rykk da så kjører du mer fokus på lats og mer fokus på. Sånn Nej, jag kör i begge där och sånt. Ja, ja. Det är inte så lätt att isolera sån väldigt väldigt väldigt. Följer jag på rygg sånn som där och träna hamstring och quads och sånt på det så Nei, rygg, det ikke så veldig fokus på å få så veldig mye. Bare, ja, bygge, ja. Ja, ja. Men så, og neste pulløk da, så kjører jeg mer en og en arm. Ja, unilateral, for nå... I isolasjon. Ja, så nå var det mer sånn lille av begge, ja. Begge armene samtidig, og så... Og da kan jeg liksom spotte meg selv litt med andre armen nå. Det kan jeg gjøre ja. På en del. Nei, det var spennende, altså, å være med på det litt. Jo, takk. Få si fra når du kommer I nærheten igjen til sommeren eller sånt, og... Ja. Da sykt shredda. Da shredda. Ja. Jeg rippa ned 10 kilo I hvert fall, så... Da det fiber overalt, da. Da det fiber overalt. Fiber I panna, sier. Fiber I panna, da. Skal jeg slippe deg I råde? Skulle du ut McDonalds råde? Ja, det funker det, altså. Ok, et lite spørsmål. Kjøp på. Hva synes du om gjerne yngre folk, da? I får høre en del av dem, som sender med DM, så vil gjerne være shredda. Kanskje trent I 3-4 måneder. Hva synes du om det? Hva ditt svar der? Altså, da... kommer du mest sannsynlig til å se mer tynn ut, så mitt svar på det å få litt muskler først. Prioritere, det tar lengre tid å bygge 1 kilo ordentlig muskel enn å gå ned 1 kilo I fett og vann. Så jeg ville fokusert på yngre til å bygge muskler. Ikke nødvendigvis bulk å bli feit, men ligge I lett kalorioverskudd. Så kan du få litt kvalitetsmasse, og når du da shredder siden, kommer du til å se mye bedre ut. Så akkurat startet å trene, så det liten sannsynlighet å ha veldig mye muskler, med mindre du må shredde at du kanskje har 20 kilo ekstra overvekt. Men bruk tid til å bygge muskler I starten I hvert fall mitt beste tips. Og jeg bulka 5 år før jeg tenkte på I hele tatt prøve å gå ned I fettprosent. Så bruk tid til å trene og bygge muskler hvis du har lyst til å bli muskelbundet I hvert fall. Ja. Så ellers kommer du til å se tynn ut, bare trene et par til 4 måneder. Ja, nei, det var et solidt svar. Nå skal jeg sende denne videoen her til alle som spør om det, for det noen som maser, så det ja. Main game, hva hele tiden. Nei, kall det lean bulk, og så få på muskler, og når du da shredder, så kommer det til å se mye bedre ut enn å bare... Også de musklene du nettopp har fått på, det kan lett falle av, så må holde massa det litt også. Ja, det sant. Så kommer hvert å se tynn ut hvis du skal bare shredde med en gang. Nei, det var bra svart. Ja. Ja, men da sitter vi her I bilen. Ferdig med økta. Ferdig med økta. Sykt bra ryggøkt. Bare hyggelig. Bra jobba. Ja, takk. Dere flinke. Ja. Takk. Nei, så får vi prøve nå. Ha litt prestasjonsangst på meg. Jeg skal redigere så bra som mulig, men for denne gang... Jeg må ikke skuffe meg. Takk for økta. Det bare hyggelig. Så, og da kommer vi seg inn på spa senere I dag.